Velkommen til kurs i Google Chrome utviklerverktøy. Mitt navn er Espen Faugstad. Dette kurset er laget for deg som jobber med nettsider, uansett nivå. For å kunne dra nytte av dette kurset, bør du ha grunnleggende forståelse av HTML og CSS. Jeg starter kurset med å forklare hvordan utviklerverktøyet er organisert, og hvorfor det er nyttig. Deretter skal jeg lære deg hvordan man tester ut ulike strukturelle og visuelle endringer på en nettside i nettleseren. Videre skal jeg lære deg hvordan man iverksetter disse endringene ved å kode dem inn manuelt ved hjelp av koderedigeringsprogrammet ATOM. Og det er mye vi skal gjennom, og jeg gleder meg til å sette i gang. Jobber du med nettsider, kan jeg love deg at dette kurset blir lærerikt. Er du klar? Vi ses i neste video.